det ganske fint oppe i den fjellheimen her oppe i Valdis her. Nå har fått opp julelysa og nettopp kommet lysene. Oh, I can't wait to see those faces. I'm driving home for Christmas, yeah. Well, I'm moving down that line. Jeg kaller det vinterstemming, jeg. Du kommer hit, det er masse snø, det er på å si store brøytekanter, lys i gatene, da... Skikkelig vinterstemning er egentlig et bedre ord å bruke, for den kan du på en måte holde på langt ut i januar. Driving home for Christmas. Nei, jeg begynner å bli ribbe og medisterkaker og pølser og klassisk julemat. Jeg håper å kunne få tid til å reise til Norge og ha på å si klassisk familiejul, og sånn som det ser ut nå, så rekker jeg det med hjemmereise. Ja, det blir bare to dager, men ja, det blir to dager med ordentlig jul i hvert fall. Ja, jeg skal feire jul hjemme i Lommedalen, sammen med mor og far og søster og lillebror. Jeg vet at mamma ønsker seg snille barn, så jeg får heller prøve å og gi hun det hun ønsker seg. Med sånn sommerting faktisk, typ surfutstyr. Ja, jeg er liksom, vinteren så er jeg både har jeg det jeg trenger og har ikke tid til å bruke noe mer enn det jeg har. Så sommerstash er mer det jeg ønsker meg, tror jeg.